Reveenka. Det var en gang en rev og en revefrue som bodde langt inne i skogen i revehuset. De var venner og velforlikte, og levde godt ihop som parfolk kan gjøre. Men så var det en dag reven hadde vært i hønsehuset til bonden, og der åt han rubb og stubb, og det var for mye for ham, så ble han syk og døde. Og alt det revemor sørget og gråt, så hjalp det ikke. Han var død, og han ble død. Men da han var kommet godt i jorden, og gravølet vel var over, så tok det til å komme friere til enka. Om lørdagskvelden banket det tre slag i døren til revehuset. «Og gå ut, du korset, og se hva det er», sa reveenka. Hun hadde kjette til tjenestejente, og hun hette Korset. Da jenta kom ut, så sto det en bjørn på tråkka. «God kveld», hilste bjørnen. «God kveld igjen», sa Korset. «Er reveenka hjemme i kveld?» spurte han. «Hun sitter inne», svarte jenta. «Hva tar hun seg til i kveld? Låter hun ille eller vel?» spurte bjørnen. «Hun sørger over husbonds død, og gråter nesa sår og rød. Hun vet ikke sin arme råd, hun», sa kjetta. «Be henne utgå, skal hun få et godt råd», sa bjørnen. Da kjetta kom inn, spurte matmora. «Hvem er det som tasser og banker på, så jeg ikke må kveldsro få?» «Det er frierne dine», svarte kjetta. «Jeg skulle be deg utgå. Skulle du få et godt råd?» «Hva lett har kufta?» spurte revefruen. «Ven vakker brun», sa jenta. «Svær kar og kvast syn», sa hun. «La han gå, la han gå. Jeg trenger ikke hans råd.» Kors gikk bort og gløttet på døren og sa. «Hun ber deg heim at gå. Hun vil ikke ha noe råd.» Ja, så var det ikke annet for. Bamsen måtte snu og fare sin vei dit han kom ifra. Neste lørdagskveld banket det på igjen. Den gangen sto en ulv utenfor. «God kveld», sa ulven. «Er reveenka hjemme?» «Jo, hun var da det.» «Hva gjør hun i kveld? Låter hun ille eller vel?» spurte han. «Å, hun vet ikke sin arme råd», svarte jenta. «Hun gråter nesa sår og rød. Hun sørger over sin husbonds død.» «Be henne utgå, skal hun få et godt råd», sa gråbein. «Hvem er det som flyr og banker på, så jeg ikke må kveldsro få?» spurte revenka. «Å, det er friere, vet jeg», sa kjetta. «Jeg skulle be deg utgå, skulle du få et godt råd», sa hun. Nei, først ville revefruen vite hva slags lett kufta hadde. «Ved en vakker grå, lang kropp og lite på», svarte korset. «La han gå, la han gå. Jeg trenger ikke hans råd», sa enka. Og da gråtassen fikk det budet, måtte han gjøre vennereis han med. Tredje lørdagskvelden gikk det likeens. Det banket tre slag på døren. Kjetta reiste seg. Vi gikk ut og skulle se etter. Så var det en hare. «God kveld», sa han. «God kveld igjen», svarte hun. «Er det fremmedfolk ute og farer så sent på kvelden?» sa hun. «Ja, det var da det.» Og så spurte han også om reveenka var hjemme, og hva hun tok seg til. «Hun gråter nesa sår og rød. Hun sørger over sin husbonds død», svarte jenta. «Opp, be henne utgå, skal hun få et godt råd», sa haren. «Hvem er det som tripper og banker på, så jeg ikke må kveldsro få?» sa matmoren til korset. «Det er friere det, mor», svarte jenta. Ja, så ville hun vite hva lett kufta hadde denne gangen også. «Ved en vakker hvit, tett vadmøll og uten slit», sa kjetta. «Men det ble ikke bedre det. La han gå, jeg trenger ikke hans ro», svarte reveenka. Så er det fjerde lørdagskvelden. Beste var, kom det tre slag i døren til revehuset igjen. «Gå ut og se hva som er på ferde, du», sa enka til tjenestejenta. Da kjetta kom ut, stod en rev på dørhella. «God kveld og takk for sist», sa reven. «Sjøl takk for sist», svarte jenta. «Er revefrua hjemme?» spurte han.
Ja, hun sørger over husbondens død, og gråser nesa sår og rød, sa jenta. Hun vet ikke sin arme råd, hun stakkar. Bare bene utgå, så skal hun få gode råd, sa reven. Så gikk korset inn. Hvem er det som svinser og banker på, så jeg ikke må kveldsro få, spurte matmora. Å, du vet det, sa Kjetta, det er friene dine. Jeg skulle be deg utgå, skulle du få gode råd. Hva lett har kufta, spurte revenka. Ved en vakker rød, just som hans er død, svarte Kjetta. Kjære Bjaminsjo, han har gode råd. Send meg hit mine sokker små, jeg vil gjerne med ham gå. Send meg hit mine sko og knappe, jeg vil gjerne med ham lakke. Ham vil hun ha, og så ble det bedt lag og bryllup hos revenka med det samme. Og dersom han ikke har vært i hønsegården, han også, så lever de i revehuset den dag i dag.